Dere bare, når vi så kjenner jeg som er fint. Jeg kjenner det selv. Kjenner vi fint her? Jeg har bare tenkt at dere som barnemor skal se litt flyt ut. Og det ser godt ut, ja. Altså, det er ikke mamma, og du ser mye som er på hårene hennes. Kan du lukke den ned? Du vrir den der oppe. Bare hold et kvarter inn, ikke synd sånn. Nei, da er det opp. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. La-la-la, la-la-la-la. Jeg tenker så litt bra. Pudekai. Se. Sånn. Sånn, ja. Går det for deg? Ta den tilbake. Der. Start knippet litt. Vi skal knippet litt. Hele videoen? Nei. Vi kan finne den andre. Ok, jeg skal søke på klipp av. Hva gjør siden? Ja. Ok. Det er så bra. Hæ? Dette er så bra. Her er så masse bare rart i dag, og i morgen, og i mai, og i 2016, og i går. Det er mye jobb. Kan dere kanskje sette den? Oi. Ikke batteri. Preg, så ord. Du går. Du får den. Ja, og gå inn. Oi, Gud. Gå inn på min kanal. Min kanal? Jeg ser hva jeg har fått 2 setninger. Ja, og du vet til hvilke setninger? Du snakker igjen. 3 setninger. Ny serie 6 setninger. En Legos Legos. Men det er en video som mange har sett. Det er Jonas dreper Johanne. Det er 31 stykk som har sett den. Bare 1 like. 2. Det er så tette ting vi gjør. Mye med tette ting. Okay. Her er en video. Se. Lego Star Wars 2017. 20 stykk. Hva er den andre spillevideoene? Hva er det spillet? Hva er også et annet? Her, det er 22 som har sett den. FIFA 15. Med Thomas. 15 har sett ny lyd. 14 har sett endelig lyd. 7 har sett masse rart med Christian. 15 har sett prikk, så vi ser den. Ja. Ja, da er det. Fuck. Vi kan ta på den nederste videoen. Det var juli. Men jeg bare det. Oi, 65 har sett mer. Wow. Hva er på mer? Vi ser da. Vi ser. Vi ser hva jeg har stort opp. Gå bort hit. Men vi skal på kanalen og skatte på den video for. Jeg har ikke sjekket den, det var 66 på. 60. Jeg har sett den. Jeg ser den. Jeg har sett den. Hæ? Er det den min video? Det kan jeg ikke huske.
Jag har sett den. Har du sett den? Nej. Jo då. Fick vi någon? Jag vet inte. Fick vi någon? Ja. Nu ska jag få säga det är väl fredagskurs. Ja, här går det inte. Ja, det ska spela. Och det är fredagskurs nu. Det är så bra. Där var det så bra internet, folket. Det var så bra internet där, folket. Därför, jag måste få min. Det var internet därför det lägger så. Alltså, man ska säga. Tydligen. Jag ska inte kallas något sånt. Ja. Och där, oj. PewDiePie! Ja, nu är jag avslutat episoden. Ja. Det var får plocka upp alltså. Det gjorde det. Ja, så det var som att det är som att vi skulle bara se på någon video och så ja, tekniken så vill vi säga som video till mitt och då ses vi nästa gång. Ha det!